For at der er så mange, der vil komme til noget, som en af jeres kollegaer har beskrevet som den dårligst bevarede hemmelighed. Dommer Kåre er en veldig standing i Norge, og det var en norsk journalist som skrev det at du kan ikke få noe større enn en veldig nordmann å trene et dansk landslag. Det er ingenting som er større enn det. Så får jeg lyst til å spørre, er det så større enn å være den trener sin alder? Faktisk. Ja. Når vi spilte i parken den gangen, så var det nesten, det var høytid for danskene. Og de merket at de var mye sterkere bak sitt hold enn det nordmenn kunne være. Og det har litt med lidenskap. Og det er den lidenskapen vi må prøve å bringe tilbake til dansk landslagsfotball. Også at spillerne får den lidenskapen for å spille for landet sitt. For å opptre i det som skal være rødt og hvitt og sterkt. Og klarer vi det, så er vi på god vei. Det er et krav om resultater, det liker jeg. Jeg har alltid opptråd i klubber der det bare... Jeg har etterfølt store trenere overalt. I Rosenborg med Nils Arneggen, Ebbe Skovdal i Brøndby. Det var lag som skulle vinne. Malmö har vunnet og skulle vinne igjen. Alle disse sko skal fylles hele tiden, men jeg har aldri vært skremt av det. Tvert imot, fordi at da ligger det masse kompetanse i klubben. Og det ligger masse kompetanse i det landsholdet her som man kan få ut. Så Morten har gjort en grunnleggende god jobb med holdet og spillerne, slik at man kan videreføre den biten der. Jeg kjenner den danske mentalitet, de skal ha det hyggelig. Det er veldig viktig for en danske. Og det lærte jeg i Brøndby, det var viktig å ha det hyggelig. Fordi at når du har det hyggelig, så får du også ut de beste prestasjonene. Og jeg sier ikke det for det ikke har vært hyggelig, men mitt konsept går veldig mye på det at folk skal ha frihet under ansvar og ha det hyggelig sammen. Og det skal være godt, for jeg kan huske tilbake til Fyrstein når vi møtte dynamitterengene. De hadde det hyggelig, og de var også dyktige. Og det, jeg tror det ligger en stor sammenheng der, altså, i forhold til å kunne komme hjem, være sammen, tale dansk, kikke ut av vinduet og se at du er hjemme, og så trives på landslaget sammen. Og så det er bare én ting som er viktig her. Det handler om å vinne fotballkampen. Det blir ingen hygge uten seg.